Og så er det også et annet fint aspekt ved det prosjektet er at personvernregelverket gjelder ikke laks. Så det også å leite etter hvor er det man kan finne måter å bruke data og bruke teknologi til å løse problemer uten å åpne døra til alle de byråkratiske, regulatoriske, følelsesmessige, avtalemessige og så videre problemstillinger som følger av å bruke mennesker. Ja. Funk it up, listen close to the knowledge that we're about to dose. Face Matters ain't no joke. It's the podcast with a biometric poke. It's gonna be wild. Da er vi i gang med en ny episode av podcasten Face Matters, en podcast om teknologi, biometri og bekjempelse av svindel. Og Face Matters lages av Mobai. Jeg heter Ståle Lindblad, og jeg har med meg Brage Strand, som er daglig leder i Mobai. Og i dag er vi så heldige å ha en gjest som jeg vil si er en teknologisk altmuligmann, Torgeir Waterhouse. Velkommen hit. Takk. Takk for at du ville komme og ha en prat med oss om teknologi og biometri. I Norge så snakkes det veldig mye om regulering av kunstig intelligens, og veldig lite om mulighetene ved kunstig intelligens. Hva skal vi gjøre egentlig for å få mer fokus på mulighetene? Det er et stort spørsmål. Jeg tror grunnleggende sett så handler det om at vi som på forskjellig vis jobber med den type teknologi, uansett hvilken dimensjon vi er inne i arbeidet på, hvilken rolle vi har og hva det måtte være, må bli bedre på å synliggjøre og snakke om dette på måter som folk kan omsette til hva det betyr. Hva vil det bety i min hverdag, hva vil det bety i min arbeidsutførelse og så videre. Hvilke problemer kan det være med å løse konkret. Det er nok veldig svevende for folk. Og samtidig så er det sånn at når folk synes noe er for abstrakt og utydelig og kanskje til og med skummelt, så vil de aller fleste defalte til å se det fra sin rolle. Så hvis man da er en jurist eller en jobber i forvaltning eller politikken og hva det måtte være, så dette må vi regulere sånn, dette må vi styre sånn, dette er det verktøy jeg har til å angripe det med. Og så er det jo samtidig sånn at en god del av de tingene som gjerne blir fokusert på først, er jo ting som hvor man snakker om effektivisering, og veldig mange hører at nå skal de ta jobben min. Så det på en måte også for eksempel i større grad synliggjøre alt det vi har bare gitt opp å gjøre noe med. Hvordan vi kan gjøre noe med det. Hvordan vi kan forbedre prosesser som ikke handler om å ta folk ut av jobben deres og så videre. For på en måte være med å bygge opp den positive tilnærmingen til hva dette kan handle om. Akkurat der tror jeg kanskje kunstig intelligensteknologi kan være litt sånn et paradigmeskifte i forhold til sammenlignet med annen teknologi. Ja. For jeg tror du kanskje har muligheten til å involvere flere brukere som egentlig kan upskilles eller lære seg å anvende kunstig intelligens. Da. Og man er kanskje lettere for å få til det enn å lære noen å lære seg å programmere type. Da. Så jeg tror potensialet egentlig er større, da, men akkurat du må greie å realisere det og få det med, som du sier da. Ja, og så tror jeg også det handler om at det er litt som, jeg har ofte tenkt på det som at jeg fremdeles er fascinert over hvordan Intel lykkes med Intel Inside-kampanjen sin. At det er egentlig ikke å jobbe med AI de fleste skal, men verktøy de bruker, om det er et stort system, et bittelite system, om det er en ringeklokke eller en dørlås, eller om det er et regnskapssystem for konsern, så vil det være kunstig intelligens som er i bruk for å få det til å fungere optimalt. Ja. Og det er kanskje også noe av det som vi må ha fokus på, og det kan jo være at i en del sammenhenger så er det bedre å ikke snakke om kunstig intelligens. Men bare snakke om hva man skal oppnå, at vi skal bruke teknologi for å gjøre det. Ja, og det tror jeg er et veldig godt poeng, og jeg synes det er også ganske fascinerende når du er rundt, så opplever jeg ganske mange som ønsker genuint å lære om kunstig intelligens, og skjønner liksom hvordan kan det applisere på mine problemer da. En ting som jeg er veldig nysgjerrig på om du har reflektert over, for jeg føler at du har to måter å realisere på. Enten så bruker du kunstig intelligens, eller så lager du det. Har du noen refleksjoner på en måte som hva som skal til for norske bedrifter, eller europeiske bedrifter, å faktisk lage mer av de underliggende modellene, da, og de underliggende verktøyene? Ja, altså det er jo også spørsmål hvor langt ned i stacken du tenker når du sier de underliggende, da, men det er klart det at det ene er jo kompetanse og ressurser. Har man tid og kompetansen som skal til å faktisk gjøre det. En annen interessant dimensjon ved det er jo dataene, for det er jo veldig stor forskjell på hva man kan bygge også, og
Hvis du ser på de store språkmodellene, så handler det jo om enorme mengder data. Men du trenger jo ikke være der. Det masse annet man kan gjøre. En av de tingene jeg har sett, i hvert fall, og som jeg tror har en betydelig rolle altså i det å skulle havne i en sånn posisjon, det jo å ha noen konkrete problemer å løse. Og ikke bare skulle bygge noe. Men her det en utfordring, den kan vi løse. Den kan vi bygge teknologi rundt for å løse. Altså et eksempel som for så vidt Otte som jeg jobber i involvert i, og den kollega av meg, Per Øyvind, som holder i det. Det jo et prosjekt som involverer et selskap som jeg ikke husker navnet på, som bygger metallgjenstander vi bruker. Og Simula og Berlevåg Jeger og Fisk. Og med teknologi fra Huawei så har man laget et system som åpner og lukker porter, som gjør at pukkellaks blir tvunget inn i et basseng, og atlanterhavslaks får svømme opp i elva. Ja, og du egentlig gjenkjenner type fisken? Da, ja, samtidsgjenkjenning av fisken. Ja. Og det et eksempel på det, hvor det bygges, dette et problem, det skal løses, da gjør man det sånn. Og man avhengig av å gjøre den investeringen og faktisk samle inn de dataene, sånn at du kan klassifisere, altså kategorisere den type fisken, en type, og den annen typen en annen type. Ja, og det mange sånne prosjekter man kan se for deg, ikke sant? Hvor dette en konkret ting som må løses. Umulig å løse uten teknologi. Ja. Og så det også et annet fint aspekt ved det prosjektet at personvernregelverket gjelder ikke laks. Ja. Så vi kan ta bilder av de så mye vi vil, og filme de, og vi kan gjøre akkurat hva vi vil med disse bildene, og de har ikke noe de skal ha sagt. Så det også å leite etter hvor det man kan finne måter å bruke data og bruke teknologi til å løse problemer uten å åpne døra til alle de byråkratiske, regulatoriske, følelsesmessige, avtalemessige og så videre problemstillinger som følger av å bruke mennesker. Ja. Og det noe som vi føler på som et biometriselskap, for det jo definitivt personverndata. Og det tror jeg også litt sånn utfordrende. Min bekymring jo at, og det en grunn at vi ønsker å være et europeisk biometriselskap, at vi kan bygge trygg personvernvennlig biometri. Og så det en utfordring å konkurrere i en global skala, hvor noen kanskje kutter hjørnene og tar noen snarveier på personvern. Jeg tror ikke det noe liksom quick fix på det, på en måte. Det en realitet vi må konkurrere med, type. Ja, og det ikke noe nytt i det. Det har altså noen bedrifter i noen land gir faen i CO2-utslipp og andre utslipp, ikke sant? Ja. Også hvis man skal ta det mer på alvor, så har man en konkurranseulempe på økonomisiden og fremdriftssiden og mulighetssiden, samtidig som man har en stor fordel ute i markedet når det kommer til holdninger og hva kundesegmentet forventer. Ja. Så det handler veldig mye om hvordan man kommuniserer og jobber med det, og det klart at i mange sammenhenger så det ikke nødvendigvis regelverket som problemet heller, men eller som hindret, men det hva man tror regelverket hindrer deg å gjøre som hindret. Ja. Og det handler om i hvor stor grad man villig til, eller gir seg selv handlingsrom til å jobbe med noe man ikke sikker enda. Og det klart det en enorm forskjell på hvis du går inn i en sånn personvernvurdering da, og så starter du med og sier til en eller annen jurist eller advokat, eller altså noen som har den rette kompetansen til å gjøre vurderingen. Du helt sikker på at du kan si ja? Det noe helt annet enn det mulig å si nei? Ikke sant? Eller motsatt. For hvis inngangen hvis ikke du helt sikker på at du kan si ja, så det nei. Så da vil det nesten alltid bli nei. Ikke sant? Eller kan du finne en grunn til å si nei? Ja. Så vil det også kunne bli nei. Og det merker i veldig mange prosesser rundt dette, og det jo komplisert fordi du har både et regelverk, hvor det også en del uavklarte problemstillinger i praksis, og så har og du har også stor risiko knyttet til å gjøre feil da, og man veldig mye frykt for de store bøtene og omdømme og så videre på ene siden, og så har du samtidig du har aktivisme, du har forskjellige typer organisasjoner som jobber i feltet, du har med alle privatpersonene, du har alle journalistene og mediene som formidler noe rundt tematikken, politikere som mener noe, og det som går igjen hos i hvert fall alle de som ikke direkte juridiske eksperter på området, jo at det en veldig uklar forståelse av hva som personvern, og det veldig sausa sammen om de snakker om hvordan de skulle ønske det var, og hvordan de tror det og hvordan det faktisk så en av de største utfordringene sånn som jeg opplever det, veldig ofte å bare få sjalta unna alt som egentlig som ikke den juridiske vurderingen. Ja. Så har du en etisk vurdering, og så har du en kommunikasjonsvurdering. For det kan godt være du har lov til å gjøre noe, men at i praksis vil det være umulig å kommunisere
at det lovlig, og du vil bare få motbør, så det ikke sikkert du skal gjøre det likevel. Ja. Men det å sjonglere dette bedre da, er ganske avgjørende. Så tror jeg at vi må være bedre på å huske at regelverket er der for at dataene skal være i bruk. Det er ikke et regelverk for å hindre at data er i bruk, men det er et regelverk for å fasilitere bruk av data, men bruk på en sikker og trygg måte, men hvor noen rettigheter og plikter ivaretas. Ja. Men det er jo omtalt så stort sett problemer i media og blant politikere. Hvordan skal vi legge til rette for at vi kan utnytte dataene bedre, utnytte teknologien bedre? Hvordan skal vi gå fram for at bedriftene skal få bedre mulighet til å utnytte disse mulighetene? Jeg tror for det første så må man starte med at de aller fleste bedrifter skal bare bruke verktøy som noen andre har lagd. Og det som er bedriftenes utfordring er som regel ikke å ta i bruk AI, men det er å ha data nok, eller kvalitet nok på dataen til å kunne ta det i bruk til noe. Og det handler jo om å skape en forståelse hos bedriftene på hva er det de skal drive med, og husk på at det er ikke nødvendigvis sånn at de skal tenke at du skal kunne aktivere det med en gang akkurat nå, eller ha de rett i produksjonen og så videre. Men vi ser på hvor er det vi har nok data, hvor har vi nok kompetanse, eller hvor kan vi begynne å lage data og samle data, og forstå det, sånn at man kan jobbe mer fremover fokusert og mer langsiktig. Jeg tror også at det å gå ned på rollenivå i virksomhetene, identifisere hvor kan man gjøre noe som ikke er komplisert å få lov til. Ser du på, det er stor forskjell på å få hjelp av en språkmodell til å vaske tekst, du skal bruke en bruksanvisning, versus det å bruke en AI-modell til å analysere sykefraværsmønster hos ansatte. Du kan gjøre det, men det er mye så et eller annet må begynne der det både er lett å få til, er lite juridisk og avtalemessig og hva det måtte være du må håndtere, og samtidig hvor det er et sted hvor om det ikke går så bra, så er det ikke noe krise. Det er også noe med det at man er veldig, og vi er jo i et samfunn og vært gjennom vanvittig mange år hvor forventningene er veldig høye til at alt du gjør skal gå bra og være perfekt. For da hvis ikke så har du ikke planlagt godt nok. Og du har ikke kjøpt dyre nok konsulentrapporter på forhånd. Sånn at det er noe med den der faktisk være bevisst på at det er forskjell på å være i en driftsorganisasjon i ren tradisjonell drift og bevege seg over i det å være eksperimenterende og utprøvende. Og her opplever jeg at samfunnet rundt ikke er i nærheten av gode nok. Og ser du bare på mange av de gode rapportene fra Riksrevisjonen, hvor de har gått inn og sett på hva som har foregått i det offentliges bruk av penger og samfunnets bruk av penger og mer, så er de kjempegode på å pinpointe der det ikke har gått bra, og de er kjempegode på å pinpointe hvor man burde fått mer ut av noe. Men noe av problemet med det er jo at det skaper en sånn frykt for å gjøre feil. Ja, så vi må få til begge deler, vi må gjøre den jobben de gjør, men så må vi samtidig si at dette er ikke en dom, det er en evaluering av læringsprosessene, og det peker på hvor vi kan bli bedre, og det er sånn vi må se på det. Men, tror du den kulturen vil forsinke implementering av AI enda mer? For at det er jo underliggende prediksjoner. Altså de vil jo gjøre feil, disse modellene, type. Eller tror du man på en måte blir så bevisst på den problemstillingen, og så begynner man faktisk kanskje eksperimentere mer, da? For at man anerkjenner at her må vi akseptere 98% type. Ja, jeg tror begge deler. Det er litt avhengig av hvilket felt det er snakk om å ta det i bruk på. Og jeg har hatt en del samtaler med folk om dette prosjektet på Bærum sykehus, som er ganske spennende sånn. Det er der man bruker AI til å analysere røntgenbilder. Og det som nesten alltid skjer, at folk går etter, ja, men det er ikke helt perfekt. Ja. Det er noen ting de ikke tar riktig. Ja. Og så sier jeg alltid, ja, men sånn er det. Ja. Men det tar mange riktige vurderinger, som betyr at vi får rydda de unna, og så kan vi bruke den menneskelige kompetansen og fokusere på der hvor systemet ikke er godt nok enda. Ja. Så det betyr at den verifikasjonen du må gjøre, den tidsinnsatsen du må bruke, den samler du på et smalere område. Men igjen helt tilbake til også, som også, det tenker jeg er ganske viktig da. Hvis du nå hadde byttet ut i setningen din, eller spørsmålet ditt, dette med maskin og AI med menneske, skal vi la være å bruke mennesker fordi mennesker gjør feil? Hvilke forventning har vi til mennesker som gjør en oppgave? Ja. Hvis du ser på der hvor det er høy risiko knyttet til å gjøre feil, så har vi jo fail-safe-systemer, vi har doble vakter, vi har folk som, vi lager mekanismer for å fange opp at noe ikke går som det skal. Vi sier ikke at nei, vi kan ikke drive med dette fordi noen gjorde en feil en gang. Ja.
Og vi hører jo akkurat det samme når vi leverer biometri-teknologiløsninger, og da det, selv om et menneske kanskje har en feilrate på opp mot 40%, hvis vi skal sammenligne ansikter de ikke har sett før, mens en maskin vil ha 1 over 1 million, eller kanskje 1 over 10 millioner i feilrate, så man mer skeptisk til maskinen veldig ofte. Det på en måte den som defaulten da. Ja, og her det mange ting som virker sammen selvfølgelig. Det ene jo bare det ansvarsforholdet. Hvem det som gjør vurderingen? Det det ene, og hva skjer, hva vurderingen? Og det jo fascinerende når man havner i sånne samtaler, fordi at man snakker gjerne om problemet med at man ikke vet hvordan et AI-system har vurdert. Men jeg aner jo heller ikke hvordan du har vurdert. Nei. Men det skal liksom være helt greit. Og sånn at det noe med når, også vi må bli bedre på, når det et problem for oss, at ikke vi vet hvordan vurderingen har foregått. Og når det ikke et problem. Og de aller fleste tilfeller det ikke et problem. Det utfallet som viktig. Ja, og der tror jeg faktisk jeg var besøkte en professor i Canada som har forsket på egentlig rasisme i forbindelse med søknadsskriving. Og da har de for 30 år siden så hadde de målt liksom, du rasistisk når du vurderer navn? Og så målte de på nytt igjen etter 30 år, og det viser seg at liksom den gruppa var like rasistisk. Man har ikke endret seg noe på 30 år. Og der tror jeg AI, akkurat som du sier, har en mulighet til å pinpointe det, for at vi kan faktisk måle det, og så kan vi lage en ny versjon, og så kan vi teste om det blir bedre. Og vi kan være veldig mye lettere å kvantifisere de type utfallene vi ønsker å minimere, da. Som for eksempel diskriminering-type. Og så det forskjell på å jobbe med menneskets holdninger, så vi får tatt bort rasismen. Og det å oppdage rasismen og korrigere for den så den ikke får slå ut. Og det også noe av det vi må bli bedre på her. Og det klart at jeg jo en av de som innimellom har latt meg lure til å tro at vi har klart å etablere bedre holdninger når det gjelder for eksempel rasisme. Vi har jo egentlig ikke det som totalt sett virker det som. Det ser mer og mer ut som at vi har akkurat like store problemer som alltid har vært med det. Bare at vi har vært gode til å pakke det inn, gode til å nærmest temme det, så det ikke får slå ut. Så her det ganske mange kompliserte spørsmål og vurderinger. Men hvem sitt ansvar det å flytte dette fokuset da? For all omtale av AI, eller mye omtale av AI, handler jo om utfordringer, regulering, problemer, både i media og blant politikere, og blant de fleste som snakker om det. Hvem sitt ansvar det å flytte den debatten over på mulighetene? Det bedriftene selv, eller det de som utvikler AI-løsninger, eller det media? Ja, det egentlig alle. Og her jeg veldig glad i å se på hva forretningsmodellen til de man i møte med. Og hvis man liksom ser litt på forretningsmodellen til mediene, så det klart det at hvis du ser for deg overskriftene, noen har laget en teknologi som du aldri kommer til å se og bruke, men den løser et problem du ikke har hørt om. Hvor mange klikk for den, versus her det krise. Nå driver noen og gjør sånn. Samme i politikken. Ikke sant? Sånn at det her med å gå inn på hvilket samfunnsansvar har man i de forskjellige rollene man har? Hva det man har som formål å gjøre? For eksempel formålet til en etatsleder i et eller annet sted i staten, eller en bedriftseier et eller annet sted, det å holde på en organisasjon? Hva det man måles på? Så du kan si at for bedriftene så legger dette et mye større ansvar på styrene enn det styrene antagelig tar. Det jo et stort problem med underskudd på teknologikompetanse i styrer. Og mange av de styrene jeg har dialog med, så merker vi veldig fort at de synes det nyttig å få noen innspill nå og da, men det ikke kompetanse de trenger. For det vil jo rokke ved ideen om hvilken kompetanse man skal ha inn i styrer. Økonomene veldig opptatt av økonomene, juristene veldig opptatt av juristene og så videre. Nå jeg selvfølgelig spissformulert her. Og det akkurat samme problem i teknologiverden. Det et stort problem at teknologer tror at man skal snakke med teknologer. Og en av mine kjepphester at vi trenger teknologer som forstår samfunn, og så trenger vi samfunn som forstår teknologer. Og vi et stykke unna det. Så det jo et sånt ubrukelig svar å gi deg da. Alle må ta mer ansvar for dette, men alle må ta utgangspunkt i, ok, hva min rolle? Hva betyr dette for min rolle? Hvis du tar en økonom for eksempel da, hvis min jobb å forvalte økonomi og sørge for at vi gjør smarte valg i denne virksomheten, hva betyr dette? Hvordan skal dette påvirke mine beregninger og vurderinger? Hvis du jobber med utdanningspolitikk, og så du forhåpentligvis opptatt av at ifølge tallene så inntil 1 av 5 lærere uten godkjent utdanning, eller ikke har kvalifikasjonen de skal ha for å jobbe i skolen, egentlig.
så kan vi se, ok, hva betyr dette for det? Hvordan kan vi bruke dette i en sånn sammenheng? Ja. Og til dere som jobber med biometri, ikke sant? Vi har en endeløs kjede med hendelser og aktiviteter i samfunnet, hvor vi trenger å verifisere hvem noen er. Og hvis du da ser på, for eksempel ser på hva samfunnskostnaden og individkostnaden og bedriftskostnaden hva det måtte være, av svindel, og hva alle de negative følgekonsekvensene av det og annen form for kriminalitet knyttet til identitet på et eller annet nivå, ja, da er plutselig innsatsen som skal til for å lykkes med dette og begynne å gjøre utprøvninger veldig, veldig liten. Så mens hvis man måler det opp mot har vi lyst på å ha et vanskelig, komplisert utviklingsprosjekt som vi ikke kjenner utfall av, så er jo svaret nei. Ja. Men så det jeg tenker vi ofte må gjøre er, i stedet for å se etter grunner til å ikke gjøre det, og da si nei, så må vi se etter de grunnene, og så må vi putte dem på en oppgaveliste og si at dette er oppgaver vi må løse, og så må vi se på alternativkosten. I stedet for å se bare på kostnaden ved å prøve det ut, enten det er menneskelig, organisatorisk, penger, hva det måtte være, så må vi også bare se på det, så må vi også se på hva er alternativkosten, hva er kostnaden vi kommer til å fortsette å ha, hvis vi ikke prøver det ut. Ja, det har jo vært veldig mye media det siste om nettopp svindel, hvor man stjeler identiteter og svindler til seg penger enten i form av lån, eller stjeler selskaper, eller stjeler penger fra det offentlige. Der har jo dere, Brage, en teknologi som du mener kan bidra til å gjøre det tryggere og redusere risikoen for svindel. Ja, og det er litt som Torgeir er inne på nå, så vi har mange behov for å bevise at du er du. Og jeg mener at det er for lett i dag å stjele noen sin digitale identitet. Så man blir helt avhengig av på en måte passord og aktiveringskoder, og det alene får for stor plass da, for å bevise at du er du. Og at biometri, det er jo noe du er, og hvis du i større grad, når det gir mening, også beviser at dine fysiske biometriske identitet stemmer, så vil det være vesentlig vanskeligere for svindlere å faktisk stjele identiteter i så stor skala som de gjør i dag, da. Ja, men og her tenker jeg bare her da, det å få synliggjort for de som må ta beslutninger, at vi har disse mulighetene, hva det vil innebære, er helt avgjørende. Og jeg tror veldig mange har med seg en sånn kombinasjon av vi har gjort så mye på dette feltet at nå må det holde for en stund perspektiv, kombinert med at ikke de egentlig skjønner hva det er for noe, og er redd for en stor regning og er redd for å gå på en smell og så videre, som gjør at inntil man blir tvunget, så er det mye lettere å gjøre som man gjør, særlig fordi man veldig ofte da følger bransjepraksis og følger standarder og følger lovkrav, altså man har, sånn, alt det man normalt måler mot er man på en måte på plass i forhold til. Og så kommer du da, ikke sant? Og så sier du at ja, men vi kan gjøre sånn og sånn og sånn og sånn, og så er det uforståelig hva det er. Så tror jeg ofte det også å tenke gjennom hvordan kan vi synliggjøre at i stor grad så har vi mye av teknologien på plass allerede. Veldig ofte så har folk en såkalt smarttelefon. De har en del annen teknologi som kan brukes, og det handler egentlig om å tilføre litt til i det som allerede er der i den totale stacken. Og igjen snakke om det og synliggjøre hva det handler om. Vi må være mye mer opptatt i kommunikasjonen vår av å løse problemer og identifisere både positive og negative konsekvenser av noe enn selve teknologien. Og dette er jo et problem i all kommunikasjon rundt det. Og hvordan skal vi få fokus på hva det faktisk handler om at vi skal oppnå? Vi mennesker er kanskje litt sånn motstandere av endring. Jeg tenker det er så trygt med bank-ID, for det har alltid vært trygt, og det er så trygt med liksom, alle måter vi er vant til å gjøre ting på. Så kanskje det er litt den der motstanden mot at ny teknologi skal gjøre at vi gjør ting på en helt annen måte. At det er noe av det som henger igjen hos oss alle. For det burde jo være en no-brainer, mener jeg, at når det svindles for milliarder av kroner med den teknologien vi bruker i dag, og det finnes ny teknologi, at vi tar i bruk det, eller i hvert fall tester det, i hvert fall ser på det, og i tillegg når det er norsk teknologi. Ja, jeg tror det er mange utfordringer. Jeg tror en av utfordringene er at veldig ofte når vi gjør teknologiskifter eller tar ny teknologi inn i en prosess, så matcher ikke det hvordan det er organisert på forhånd. Det blir, og det snakkes jo mye om gevinstrealisering for eksempel, og det er mange problemer knyttet til det, og en av de er jo at veldig ofte så kommer gevinsten et helt annet sted enn investeringen.
Og så er det sånn at veldig mange har erfaring med at det blir hassle ved teknologiskifter. Og så er det en av de utfordringene vi har i Norge som jeg er opptatt av, det er jo at vi har en veldig stor, reell medbestemmelse i eget liv. Og det er veldig, veldig bra. Samtidig så leder det også til, og her synes jeg litt selvfølgelig, men det leder jo til at folk forventer å kunne mene noe om noe. Folk forventer å kunne ha medbestemmelse på noe, der de ikke burde ha det. De burde ikke ha medbestemmelse, og definitivt ikke forvente å ha det. Hvis du husker tilbake til når BankID for eksempel avviklet BankID på mobil, og gikk til bare app-bruk, så var det mye støy, som det alltid blir. Så kommer journalistene, som noen var veldig gode på tydelig på at sånn og sånn, dette skjer fordi sånn og sånn, og dette er bra og viktig. Andre var sånn, ja, men hvorfor må vi ta bort dette? Og så får du nesten alltid en debatt om utenforskap knyttet til de eldste. Selv om alle som jobber med utenforskap vet at det er ikke noe mindre problem med digitalt utenforskap blant ungdommer. Men det er lettere å liksom være riktig og moralsk på plass hvis du snakker om de eldste. Så er jo det der burde handle om at ok, nå gjør endelig, kanskje til og med på overtid, og burde få litt kjeft for ikke å ha gjort det før, de involverte i prosessen rundt BankID, både selskapet selv og utstederne sånn som bankene, nå gjør de dette skiftet. Dette er nødvendig skifte for deg. Og det handler nok litt om at folk vet ikke hvorfor det skjer. Men utfordringen er også at de kan ikke forklare alt for alle alltid. Så vi må bli bedre på å liksom rekalibrere hvor er det vi aksepterer at noen som kan noe har tatt en beslutning. Og det skal ikke jeg legge meg opp i. Versus når skal jeg drive og blande meg opp i det. Og hvis du bare oppfatter teknologiendringer som et forbrukerpreferanseproblem, som vi veldig ofte gjør, ja, da får vi disse utfordringene. Se på hver gang det kommer en versjon av et operativsystem som gjør at en eller annen device ikke kan være med på oppdateringen lenger, så blir det alltid fremstilt som en forbrukerrettighetssak. Mens veldig, veldig ofte så er det jo et skifte for å kunne ivareta et sikkerhetsnivå eller kunne levere et funksjonalitetsnivå. Det er ingen som klager på at en bensinbil ikke kan putte en ledning på en ladestasjon inn i bensintankåpningen og få strøm inn i bilen. For de skjønner teknologiforskjellene. Selv om ikke de skjønner grunnleggende, så skjønner de nok av det. Og det har vi ikke på det digitale. Så det er egentlig et kommunikasjonsproblem da? Ja, det er et sammensatt problem. Mye handler om kommunikasjon, og mye handler også om at de skiftene vi gjerne gjør, de avviker såpass mye fra det alle har en grunnforståelse for. At der hvor du liksom er rasjonell i møte med at nei, ladeledningen passer ikke inn i bensintanken på bensinbilen min, og skjønner det, der er man ikke på det digitale og tror det bare handler om valg noen tar. Jeg tror det bare handler om overflate. Ja, og det er min rettighet å bruke akkurat denne appen, uavhengig av device og hvilken versjon og operativsystem og alt. Helt riktig. Det funket i går, det skal funke i dag. Men tenker dere nå over det, Brage? Dere sitter jo dypt nede i teknologien og antageligvis mest opptatt av det jeg går ut fra. Tenker dere noe over det? Hvordan skal vi sørge for at denne teknologien blir forståelig og tilgjengelig for de som skal bruke den der ute? Er det et tema hos dere? Definitivt. Og jeg tror for oss da, så er det jo en kjempekommunikasjonsutfordring at veldig mange bruker biometri i dag på telefonen. Men man skjønner ikke at den biometrien faktisk beviser hvem du er. For det eneste den biometrien gjør, er å låse opp telefonen din. Mens jeg kan stjele din bank-ID, Ståle, og så setter jeg opp mitt ansikt tilknyttet av den bank-ID-en. Og så vet ikke bank-ID eller banken forskjell på det. Det er bare på telefonen som er låst opp. Jeg hadde tilgang til aktiveringskoden på et eller annet tidspunkt. Ergo så slipper jeg inn. Også med den biometrien som jeg er innrullert selv. Mens banken trenger jo egentlig vite at dette er Brage som eier den kontoen. Det er ansiktet til Brage å gjøre den bekreftelsen. Og det er en kjempekommunikasjonsutfordring, også for folk som jobber med dette, som jobber med pålagringsløsninger, og at man ikke på en måte ser den distinksjonen da. Og så popper det gjerne også på en annen utfordring her, og det er jo ditt poeng om kommunikasjon. Man blir opptatt av synliggjøring. Vi lever jo i en tid hvor alle skal synliggjøres. Og veldig mange selskaper burde jo virkelig aldri synes. Ikke fordi det er noe galt med dem, men fordi at det støyer til kommunikasjonen. For det viktige for meg som BankID-bruker er jo at BankID er sikkert og virker. Om dere er involvert, om noen andre er involvert, det er jo egentlig revnende likegyldig. Og så det også, hvis man klarer å se på hvem er det i kjeden av aktører som man trenger, altså at for synlighet om og ut, og hvem er det som skaper støy i kommunikasjonen for å lykkes når de skal melde seg på og mene noe og synes og alt det der. Ja, og hvem er det som trenger å vite om dere for eksempel? Og det er antagelig ikke en forbruker, men forbrukeren trenger å vite om, eller sluttbruker avhengig av rolle,
trenger å vite om et sikkerhetsnivå som ivaretatt. Ja. Og så det mange som leverer ting ut I siste ledd til enten en ansatt et sted eller en som forbruker som privatperson. De trenger å vite om. Ikke sant? Politikere trenger å vite om nivå av muligheter og så videre. Og dette også litt sånn komplekst. Og det der tror jeg helt spot on. Og for oss, ikke sant, så tror jeg du skal kunne bruke ansiktet ditt som en nøkkel sammen med andre nøkler når du trenger. Om det Apple, oss, en annen leverandør, om du gjør det I en dør eller på mobil, det egentlig et fett. Du bare bruker ansiktet ditt når du får den på en måte instruksjonen da. Og trenger da ingen forhold til hvordan det egentlig funker. Men så må du akseptere da at ok, dette ønsker jeg å gjøre for å ha en trygghet på at du du. Og jeg ønsker faktisk å gjøre det her nå for at bevise at jeg skal ha tilgang til mine tjenester og ingen andre da. Nå har vi snakket langt og lenge om det her, og vi kunne sikkert snakket veldig mye lenger også, men vi nødt til å avslutte her. Det noen som har noen bevingede ord de føler de bør få fram det siste halve minuttet? Jeg tenker helt generelt, og det gjelder jo egentlig alt som har med teknologi å gjøre, vi må være mye mer opptatt av hva vi skal oppnå med å bruke teknologien. Og gjøre valg ut fra det, og bedømme det ut fra det. Ikke om vi for eller mot en bestemt teknologi. Strålende. Det var en veldig bra avslutning, Torgeir. Tusen takk for at du var med oss her I dag, Torgeir Waterhouse. Og takk til deg, Brage Strand. Og da var det nok en episode av podcasten Face Matters, og så ses vi plutselig igjen I en ny episode. Tune in now to Face Matters.